lukka onkur ting at sett at det året systkin. Syst, kinn. Kinn. At det samansett ord syst, kjem fra syster, men syster ombåbar anna og til for åndsratta til, ok, hette syster mun, ja, så syster tun. Men syst, kinn. Kinn, K-I-N, hvis man får samarbeida vi engst til dømes, next of kin, det nast og slekt. Det vil si, kin merker slekt. Det altså, det vil si, at det så nær som en syster men det er slekt. Det vil si, at det blir ikke så, det pågår ikke bare øyn ved, men det blir rundt. Det vil si at det er syskyn, next of kin, og så her var ønsker man også mankind. Og her har vi sånn manchin. Men det er altså sånn i manchin. Men så har vi til døms utlendingar også illkinjader. Det har vi også først det illkinja, altså man sier det. Det merker av en illum slæge, eller av en det illkinja, det illt, for det få illt fyrir seg, og så videre. Det har vi så men det illkinja, ja. Her ser illkinja, da jeg faktisk ikke vet at det syskjen ninne, ikke syskjene, men syskjen ninne. Og i flertall bonden hotte. Så om det syskjen inne. Tog at stavnen syskjen, syst, kin, inne. Tei syskjen inne. Tei syskjen, eller hine syskjen, syskjen hine, syskjen inne. Det det som hatta året det ikke anna, og det kan ikke anna. Brøyder man hatta, så har man gjort at året til en bastard, tykkere bastardar. Tykkere antallige gjeldingar. Tykkere fanner bankarott, gat ötlun sunn fornuftig vi vuikur. Syskjeninne. Next of kin. Ja. Førest, engst, ustlengst, norsk, svengst, dangst, tukst, alt det her, det fyrir atur til gotist. Jeg vil hukte på gotist fra 300, 400, 600, etan fram etter. Du sørst, du kjenner hatt år i atur, nast år, du kan spå, hatt som et tukstår, hatt som et engstår, hatt som et uslengstår, hatt som et norskstår, så sånn sørst du det kommer alt fra samme sted. Kin hev vi familie å gjøre. Det hva det Syskjen en syster, eller bror som man familie vi. Det gjør året rundt, det gjør det alt omfattende. Tog det syskjen inne, og ikke annet. Gjør så vel. Det vil si at man brukar manchin og mankind. Man menneske. Manner, eller mader, mævur menneske. Men så skøyter man en annan li og pøy for at gjøre året mer rundt og alt omfattende. Manchin, det som omfattar alt menneske. Menneske, manna atten manchin. Mankind akkurat det samme. Jeg nevner det her, og nevner også illt-kinjavur. Ill til illt ønt. Og kin hva slæg det av en idlun slæg. Og så av et ord som ending. Idl, kin, jadur. Det som joddemiddelen her. Syskjen. Til som manchin. Ok, jeg hadde sånn, jeg hadde fyrir, men jeg har sagt der hva det K-I-N kommer fra. Next of kin. Hette King James mal. Syskjen. Tog verda til syskjenunun, hetta syskjene, det hva det verda til, hetta verda ikke til syskjene.
Det var til sysken inne. Hatt det som stendur språtan hon. Språten ikke skil. Så jeg forteller deg til at løyter du blindt av språtan og ikke hoksa sjálvur, så blir du lika bøyter som et dyr. Du sart ikke fram om nøsene. Du får ikke skil av bare slå opp i språtan. Du kan si språten, og så kallar du bare sjálvstyraren fra. Når språten sier det, alle er ute. Og så varst du hverst innelig ut, hverst til derfra. Sysken. Men så slår man opp her. Jeg aldri det hetta man trøster da. Hva er det? Her ser man bendingar hatten her, det varst da. Vi skulle ikke etter tusen med bunte. Det definitiva artiklen. Flertal. Her stender syskene. Til øyre være syskenninne. Og syskennunnen. Og syskenanna. Lukas som jeg skriva av heimasynet. Hette for idioter. Og stavla du blindt på hetta og djevist av hoksa, så blir du til en idiot. Som en kikk som stender og gjennom fjauset som etter bare græsstrå. Og hva er det græsstrå? Jo, til en språte. Ikke for at du etter græsstrå, hatt en språte, hatt en græsstrå. Hatt det til kup og et kreatur. Er ikke kup og et kreatur. Ja, men ekne hødd. Og det er nok til at han nekran tekka fram her. Gjør så vi alltid klodder. Sart du? Jeg har sammanbord via bytja Lego. Sist syskjenninne. Sier du syskjenne, og i stedet for syskjennene, så er det sist inne. Sist inne. Og det er hverstje årt edla anna. Det tog jeg kallet det en bastard. Tog vitborne bastarder du erst, så er språta noen. Det øyder sist kinn inne. Det hva det øyder, og det øyder ikke anna. For at det er inne til en borta knokk. Tog kreatur du erst.